Det er umulig å ikke bli smitta av din entusiasme, din tro på at det nytter, Lise, og det trenger dette feltet. For vi vet at det nytter. Vi vet det er mange gode krefter. Derfor så er det jo også sånn at vi vet det går an å skape et meningsfylt liv. Med arbeid, velferd og inkludering for alle. Også for rusmiddelavhengige. Og når vi sier det, også for rusmiddelavhengige med spørsmålstegn, så er det fordi vi vet vi har en vei å gå for å nå dette målet. Vi ønsker arbeid, velferd og inkludering for alle. Det har vi sagt. Men da må det også legges til rette for det. Vi må legge til rette for at alle kan delta i arbeid og aktiviteter, og ta del i samfunnets velferdsgoder, og inkluderes i det norske samfunnet. Vi vet at vi trenger en rekke kvalitativt gode og riktige hjelpetjenester til rett tid, og differensierte behandlingstilbud som kan møte den enkeltes behov. Vi vet at vi trenger kvalitativt gode helsetjenester og sosiale tjenester i kommunene. Et økonomisk grunnlag det går an å leve av. Gode og trygge boforhold. Mulighet for skolegang og kvalifisering. Og tilgjengelig arbeid. Virkeligheten er jo den at det er flere på ventelister til spesialisert behandling i dag enn for et år siden. Vi ser at det er brudd på pasientrettighetsloven, og vi ser at det er avvik og alvorlig svikt innen tjenesteyting, både i kommuner og på spesialistnivå. Bekjempelse av fattigdom er grunnleggende for velferd og inkludering. Hvis vi mener det. Soria Moria, regjeringen, sa at én måte, ett mål, i denne velferdsutviklingen og bekjempelse av fattigdommen var altså at sosialhjelpssatsene skulle økes. Fordi veldig mange i Norge i dag lever på sosialhjelp og lever under OECD sin definisjon av fattigdomsgrensen. Og vi har ingen statlig norm, minstesats for sosialhjelp i dag. Den varierer rundt om i landet med ca. 2000 kroner i differanse for enslige. Men regjeringen har ikke lagt opp til å gjøre noe med dette i statsbudsjettet for 2008. Velferd skal kjennetegne dagens regjering. Vi vet at for å være med i velferdsutviklingen, så er trygge boforhold helt vesentlig. Mange kommuner har gjort noe med dette i dag, og har differensierte botilbud, men veldig mange har det ikke. Og det er mange rusmiddelavhengige som bor under kummerlige forhold. For å ta del i arbeidslivet, så må en jo være kvalifisert. Og Inger Granby tok opp et viktig spørsmål i tidligere innlegg i dag, nemlig dette med finansiering av skole og opplæring i behandlingsinstitusjoner på spesialistnivå. Det er enda ikke avklart. Og det er viktig å jobbe for hvis vi ønsker arbeid, velferd og inkludering for alle. Så sies det da at kvalifiseringsprogrammet er regjeringens hovedstrategi mot fattigdom. Sosialhjelpsnormen er ikke hevet, men kvalifiseringsprogrammet skal være hovedstrategien. Og med det fremlagte budsjettet for 2008, så vil det være mellom 5-6, som opposisjonen hevder, i hver kommune kan delta, eller 13, altså 5500 på landsbasis innen utgangen av 2008, som posisjonen, altså regjeringen, mener skal kunne delta i dette kvalifiseringsprogrammet, som vil gi en minstelønn, som vil gi en grunnlønn på ca. 130 000 pluss rett til bostøtte. Men hvor mange er dette? Og hvem vil da bli stående utenfor? Det handler om å ta rusmiddelavhengiges behov på alvor. Og det må være lov å stille spørsmål ved om det er vilje, politisk vilje, til å ta disse behovene på alvor i den utstrekning det er nødvendig for at vi skal kunne få arbeid, velferd og inkludering for alle.
Vi vet at i statsbudsjettet for 2008 legges opp til et stort overskudd. Vi vet også at statsbudsjettet for 2008 har lagt opp til en opptrappingsplan for rusfeltet. Denne opptrappingsplanen er det knyttet 100 millioner kroner til. Dette skal gå til RHF-ene, tverrfaglig spesialisert behandling, altså spesialistnivå, 46.000. De resterende 54.000 skal deles på forskning, 431 kommuner og fylkesmenn. Og vi behøver ikke kuleramme eller kalkulator for å se at dette er ikke mye. Det største hindret for framgang, sa jeg i mitt åpningsinnlegg i går morges. Da siterte jeg Ove Kjell Andersen i Den norske legeforening. Og dette sendte jeg da som en hilsen til statlige myndigheter. Det største hindret for framgang er ikke uvitenhet, men vrangforestillinger om at man er god nok. Vi kan mye. Men er vi villige til å ta konsekvensene av det vi vet? Så er det jo utfordringer videre. Det er å komme fra planer til realiteter. Vi mener at opptrappingsplanen er helhetlig, har gode intensjoner, gode mål og delmål, gode perspektiver, en rekke gode tiltak. Men vi er møkk lei ord og planer hvis ikke det blir realiteter. Vi lar oss ikke lure. Derfor, så la oss gjøre som Fugelli sa i går. La oss bli krigere. For at denne planen skal kunne bli en realitet. La oss slåss for at den fremlagte opptrappingsplanen for rusfeltet ikke blir, som Sverre Nesvåg sa på telefonen fra York i går kveld, når han ble tildelt Fagrådets pris i år for godt rusfaglig arbeid. Jeg kaller den såkalte opptrappingsplanen. For det blir ingen opptrapping uten økonomiske midler. La oss bli krigere. La oss jobbe for et økonomisk grunnlag det går an å leve av. Riktig behandling til rett tid. Gode boliger og bostøtteordninger. Gode, tilgjengelige, differensierte og tilstrekkelige helsetjenester og sosiale tjenester i kommunene. Tilgjengelig utdanning og opplæring. Gode og differensierte aktivitetstilbud og tilrettelagte arbeidstilbud. Jeg kan jo ikke forstå at ikke arbeidstilbud med lav terskel kan være en del av arbeidslinja. Dette er noe jeg må, og jeg kan heller ikke forstå at kvalifiseringsprogrammet skal bety at du må kunne være 37,5 timer på jobb. Skal vi tilrettelegge for de vi er til for? Og jeg vil også understreke at den største trusselen mot menneskers helse er utestengning. Jeg vil takke alle som har vært på denne konferansen. Jeg har ikke tatt mål av meg til å oppsummere alt som har skjedd. For det har ikke vært til stede i alle sammenheng. Jeg kunne gå på et miniseminar mens mange andre pågikk parallelt. Jeg vil takke alle innlederne, alle foredragsholderne, alle miniseminardeltakerne og alle deltakerne her. For to dager der jeg har fått mer entusiasme, ny kunnskap og knytter nye kontakter. Det er helt vesentlig. Fremover må vi slåss sammen, ikke mot, men for at arbeid, velferd og inkludering skal bli en realitet for alle. Tusen takk for meg. Så vil jeg også ønske alle her velkommen til Fagrådets høring om opptrappingsplanen. Et politisk spill for galleriet, 4. februar på dette hotellet. Vel hjemme alle sammen, og tusen takk for to fine dager.